Mit navn er Henriette Sonne, og velkommen til Art Study Online. Art Study Online er en maleskole du finner på nettet. Her kan du følge kurs der du lærer å male det du ønsker. Kursene er tilgjengelig på flere språk. Du vil blant annet lære forskjellige maleteknikker, hvordan du kommer i gang med bildet ditt, og hvordan du blander den riktige fargen. Dette er alle de suksesskriteriene du trenger for å kunne male gode bilder. Art Study Online er en skole som henvender seg til nybegynnere, litt øvede og amatører som har lyst til å bli bedre til å male. Så har du lyst til å lære å male, men ikke helt har tid til å følge et kurs hver uke, så er Art Study Online løsningen for deg. Med tilgang 24 timer i døgnet vil du alltid kunne komme i gang med bildet ditt. Leksjonene kan du se så mange ganger du ønsker, uansett tid og sted. Så bestill ditt malekursus i dag på artstudyonline.com.